Riktig god torsdag. Vi skal spille V65 til Klosterskogen I kveld og få noen spalter I spillet. Banker finner vi ikke før I finalen, Anders. Hesten ikke favoritt I øyeblikket heller. Nei, ikke det. Hvorfor ikke? Nei, det spør jeg deg om. Ja, jeg tror det nok det blir favoritt nummer 3, Uncle Vice, som fikk en gjennomkjøring sist på Biro. Det så helt greit ut med Ann-Kristin Rasmussen og Fotolicious som kom på grepet på Mr. Babalo. Med innvendig så avslutter Uncle Vice brukbart. Høytom kjenner hesten fra tidligere var veldig god da de var på Klosterskogen tredje sist. Og står et bra startspår, ganske rask fra start, fine forutsetninger. Nummer 5, Victor Hastrup, ikke greit løp på Sørlandet sist. Det vel kanskje det verste motbudet, men jeg tror på en topp mulighet for Helgestad 3, Uncle Vice. Ja, spillmessig også interessant, I hvert fall sånn som det står nå. Vi går til V65-2, som Monté. Vi spiller to hester, 7 og Mong Hastrup og 3 Ursula Hors, som debuterer I Monté. Det derfor at jeg ikke tørte å bruke banken på nummer 7 Mong Hastrup, selv om jeg tror at den desidert best. Veldig god montéhest av Mong Hastrup. Gjorde et kjempeløp på Biri I sin siste montéstart. Ble to år der, gikk 15-3 full distanse. Lynrask fra start. Han kommer til å blåse forbi mange allerede på startskjerm av Mong Hastrup, så det ligger an til et fint løpsopplegg når man eventuelt kan også benytte siste indre. 3 Ursula Hors I veldig fin form. Det en god hoppe som debuterer med sal, og funker hun med sal, så blir hun veldig spennende å følge. Vi får følge varmingen litt der, kanskje? Ja, vi ser sikkert mye ut fra varming. Vi så jo Circe DMA sist på Klosterskogen. Den funket ikke med Monté, og da fikk vi et varsel om at det ikke kom til å gå bra ganske tidlig. Ja. Ok, 3 hester skal vi ha på bongen I den fjerde avdelingen. 2 Tyrilukke, 4 Mietor og 7 Kringland Enoch, som spillmessig den vi helst skal ha inn, sånn som det står nå I hvert fall. Sånn det står nå, så skal vi helst det vi kan se på Tyrilukke og Mietor fra løpet sist på Klosterskogen. Da var det Tyrilukke som vant, satt tidlig I tet. Mietor satt stengt underveis, fikk åpningen på oppløpet og avslutter helt greit. Tyrilukke ser ut til å gå mot en klar seier, men så kommer Vatronia på siste indre, og Vatronia har grepet. Men Vatronia var ikke veldig glad I å vinne, så hun bremser fra seg seieren. Men Tyrilukke gjør et flott løp, står best til, rask fra start. Jeg tror den kan få overta fra nummer 2 Holcerka, og da kan Tyrilukke lede hele veien. 4 Mietor må med, har den beste husken I vogna, og så har vi nummer 7 Kringland Enoch, som gjorde et sterkt løp sist på Sørlandet. Det ble omløp der, fikk blytung tur I det første før løpet ble innringt, og så fikk en dødens I det andre hit, og da fullførte den fint mot gode hester, så den må med 2, 4 og 7. Ja, relativt billig, og så kan vi kanskje spille billig også I V65. 3-12 HC-blesen har imponert men ikke det beste sporet selvfølgelig. Nei, og ikke helt stø på veien heller. Vi banket jo hesten sist som en klar favoritt da, galopperte, men kom tilbake og vant. Det var en sterk innsats av nummer 12, HC-blesen. Han tappte en del på dette, men har veldig god kontroll til slutt. Det ble ikke den store seiersmarginen til slutt, men vi ser at Hans Christian Holm har kontroll. Han sitter helt rolig med HC-blesen og vinner med nese, eller et halvt hode. Og her det 2000 meter, det en fordel for HC-blesen, det spor 12. Det bør bli feilfri avgang. Den verste imot nummer 6, Lekspika. Veldig fin hoppe som var god til seier sist. Den kommer til å bli bedre og bedre utover tre, nå fordi den får noen løp I kroppen, men foreløpig så renker nummer 12 og HC-blesen foran den. Ja, det var spaltene til V65-spillet, så begynner fotball-VM I dag. Vi må vel følge litt med på det fremover også? Ja, kanskje. Jeg skal ikke følge så fryktelig med på det I hvert fall. Det nok trav. Trav mye artigere, skjønner du. Det det, ja. Ja. Ja, det moro det også. Trav og fotball blir det mye av fremover, og så ønsker vi alle lykke til med V65-spillet I kveld.